Hjertelig varmt velkommen skal du være til studio direkte her på kanalen som hverken sover eller slumrer. Vi på lufta 24 timer i døgnet med selvfølgelig de gode nyhetene. Og som vanlig så callsenteret vårt oppe, vet du. Og som vanlig så har vi spennende gjester. I dag har vi pastor Jan Halvorsen fra Soe-menigheten nede på Selbekk. Og så har vi da han som har skrevet da 22. juli-profetien, da Jeremy Hoff. Interessant bok som akkurat nå er ute og har solgt som varmt vettebrød. Over 3700 bøker er solgt allerede. Og vi er jo selvfølgelig opptatt av bønnebarnet her som ligger her på alteret. Vi får jo stadig beskjed her. Det er rundt nå en 250 000 stykker her. Og vi får hele tiden beskjed om at bønnebarna høstes inn, vet du. Halleluja, sier jeg. For en søster borte i Hyen i Sogn og Fjordane som fortalte at ja, barnebarnet mitt nå har blitt frelst og begynt å gå på møter. Så Jesus, vi bare løfter disse 250 000 navnene opp for deg, personer som du døde for Jesus, som du vil at ikke skal gå for evig fortapt, men du vil at alle skal bli frelst og komme til sannhetserkjennelse. Og vi bare takker deg, Herre, for ordet ditt sier det, og vi tror det, at jeg og mitt hus skal bli frelst. Og Herre, takk at det står fast også i kveld, Herre, så vi bare minner deg sammen med alle andre bønnepartner her om alle disse navnene som ligger her på bønnealteret, at de skal bli frelst. Halleluja. Takk at din Hellige Ånd når dem der de er i Jesu Kristi Nasarens navn, så ber vi. Amen. Hva folket sa? Amen. Det er herlig, vet du, at vi får lov til å være med og få disse seiersrapportene, at folk blir frelst. Det er det vi lever for her på Visjon Norge. I 2. Korinterbrev, det 8. kapittel, så står det at brødre og søstre, når vil jeg fortelle dere om den nåde Gud har gitt menighetene i Makedonia. De har vært hardt prøvet i trengsel, men likevel er det av deres overveldende glede og deres dype fattigdom strømmet fram en rikdom på oppriktig godhet. For de gav etter evne, ja, jeg kan bevitne, ja, over evne av egen drift. De ba oss inntrengende om den nåde å få være med i fellesskap i tjenesten for de hellige. Og de gav ikke bare slik vi hadde håpet, men de gav seg selv. Først til Herren, og så til oss ved Guds vilje. Så ba vi da Titus om å fullføre den gaven som han hadde begynt å samle inn hos dere. Dere har jo overflod på alt, på tro, på ord, på kunnskap, på iver, på kjærlighet mellom dere og oss. Så bli nå rike også i denne kjærlighetsverk. Jeg sier ikke dette som et påbud, men ved å nevne de andres iver vil jeg prøve kjærligheten hos dere, om den er ekte. For dere kjenner vår Herre Jesus Kristi nåde, at han for deres skyld ble fattig da han var rik, for at dere ved hans fattigdom skulle bli rike. Jeg sier min mening om dette, for det er til gagn for dere. Dere som alt i fjor begynte ikke bare å virke, men også å ville. Så fullfør nå gjerningen, la fullførelsen svare til viljens gode forsett, alt etter hva dere rår over. For dersom villigheten er til stede, da er den til behag etter det den har, og ikke etter det den ikke har. For det er ikke meningen at andre skal ha det rommelig når dere skal ha det trangt. Nei, det bør være likhet. Nå for tiden bør deres overflod komme dem til hjelp som lider nød, for at de av sin overflod kan hjelpe dere når dere er i nød. Slik blir det likhet. Som skrevet står, den som samlet meget fikk ikke overflod, og den som samlet lite led ingen mangel, står det her. Det er så herlig med dette, at vi har en dugnadsinnsats i Guds menighet og i Guds rike. Og det som Paulus her snakker om, faktisk, han snakker om at på denne måten så er det en prøve på oppriktigheten i
deres tro. For å nevne de andres iver, og jeg vil prøve kjærligheten hos dere, om den ekte. Og takk og lov og pris, for det at vi opplever det at hele den store Visjon Norge-familien, dens kjærlighet til oss, den ekte. Og det varmer vårt hjerte veldig når vi opplever dette her, at folk kommer og skryter av oss og oppmuntrer oss med det som vi holder på med. Du vet, som den personen jeg så jeg utsatt. Jeg får jo da mange flere, opp til flere tusen hatmeldinger hver eneste dag. Ja, det faktisk sånn det Du kan bare gå inn på Facebook-siden min, så ser du alle disse hatmeldingene som kommer imot meg, hvor alle mulige beskyldninger kommer og hvor jeg blir hatet og hånet. Nettopp fordi at jeg forkynner at det en himmel å vinne for alle mennesker, og et helvete da unnfly også for alle mennesker. Og det tåles da selvfølgelig ikke å bli forkynt, for det at hvis du forkynner hva som rett og hva som galt, hva som synd og hva som nåde, ja vel, så vil du automatisk da folk vil bli konfrontert. Og det jeg så glad for at Guds ord, det jo konfronterende. Altså det skjer ingen forandring i et menneskes liv hvis man ikke da blir konfrontert. Og skal vi komme videre, så det noen som må sparke oss på en måte videre. Og det slik at vi kan ta en beslutning selv om vi skal følge Jesus eller ikke følge Jesus, om vi skal omvende oss eller ikke omvende oss. Og da elsker jo jeg det at folk forkynner om selvfølgelig tienden, for da får jeg et spark slik at jeg da bestemmer meg for å gi tienden. Fordi at troen, den kommer da av forkynnelsen. Og det som Gud hele tiden appellerer til, enten å følge han eller hva det jo da viljen. Og derfor står det i vers da 11 her, fullfør nå også gjerningen, la fullfølelsen svare til viljens gode fortsett, alt etter det som dere rår over. Og det sånn Jesus underviser i Matteus det 25. kapittel, hvor han snakker om det var en som fikk 10 talenter, det var en som fikk 5 talenter, og så var det en som fikk 1 talent. Og det som skjedde med han, det var jo det at han gikk jo bort og så gravde ned denne talenten sin. Hvorfor det? Det vet jeg ikke, men jeg tror det var frykt. Det var frykt, en gal frykt for Herren selvfølgelig, og en frykt også for at man skulle tape og mislykkes. Mange mennesker redd for å feile, de redd for å mislykkes, og siden de det, så gjør de absolutt ingenting i det hele tatt. Så frykt hindrer mange mennesker å bli satt i frihet. Vi hadde jo Elinor her, som en herlig søster, men som hadde da angst for telefoner. Ok, og så utfordret vi folk til å komme her på callsenteret, og hun hadde da telefonskrekk. Ja vel, og så bare kjente hun at Gud rørte ved hjertet henne, at hun skulle komme her og så ta telefonen. Og så kom hun her, fordi hun kjente da Guds kall, og så ble da denne telefonskrekken, den ble da brytt i hennes liv. Og da spurte jeg henne etterpå, Elinor, og så var det å ta telefon. Jo, hør her, jeg totalt fri fra denne skrekken, og jeg har blitt så velsignet over det. Ja, men det Herrens ord. Det sånn at når man beveger seg, når man får et tupp i baken, sånn sett, så man blir oppmuntret og presset, ja vel, så kommer man i gir. Og det jeg veldig glad for, det at jeg har en kone da, som hele tiden pusher meg, og hele tiden mobber meg. For det gjør kona mi. Nå sier hun, nå må du slutte med den spisingen din. Nå må du se og komme deg ut og gå. Nå må du få av deg den magen der. Og jeg så glad for det at hun hele tiden maser på meg om akkurat det. Og da jeg ute og går, vet du, med staver og sånn, og så blir jeg da konfrontert.
Fordi at hvis vi ikke blir konfrontert med vår latskap, eller vår sløvhet, eller vår lunkenhet, eller vårt frafall, ja, men så skjer det ingen omvendelse. Det er bare sånn det er. Og hvis ikke vi forkynner om velsignelsen med å gi, ja vel, så vil heller ikke folk gi. Og det er det jeg tenker på. Hvorfor er det færre og færre folk som røyker akkurat nå? Jo, det er jo fordi det har blitt røykeforbud. Så derfor blir folk stressa av å røyke. De må ut av bygget, ut fra arbeidsplassen sin, ut fra restaurantene for å røyke. Slik at de på en måte blir pressa ut. Altså de får et tupp i baken, for å si det rett ut, til å slutte å røyke. Altså det er en stressfaktor. Og det er veldig bra. Sånn stress, det fører til noen ting. Skjønner du? Fordi at man da blir utfordret. Og det er derfor det å lese Guds ord, det er jo da veldig, veldig viktig å lese Guds ord. Fordi at Guds ord, det utfordrer meg hele tiden til da å så i god jord. Og Visjon Norge, det er god jord å så i. Du vet at hvis du gir dine penger til en organisasjon som da hater Israel og som jobber mot Israel, ja vel, si for eksempel Kirkens Nødhjelp, da, ta det, som da er imot Israel, og du sår dine penger inn i en sånn organisasjon, eller en annen type organisasjon som kan ha navnet og være kristen, men som da som går imot Israel og det jødiske folk, ja vel, så vil du høste noe av det som den organisasjonen driver med. Nå er det mange fine ting som Kirkens Nødhjelp holder på med, men jeg bare tar det som et eksempel, eller andre da organisasjoner som det kan være en humanistisk organisasjon som er mot kristen oppdragelse og så videre, og så gir du pengene dine inn i en sånn organisasjon, så er du med og sår da inn i dårlig jord. Og hva skjer da? Jo, du høster noe av den forbannelsen, faktisk, som da den organisasjonen er med og sår. Men når du gir og sår dine penger inn i Visjon Norge, ja vel, så vet du at du sår da i god jord. Du sår for at mennesker skal bli frelst, fordi vi er tydelige på det, at det er en himmel å vinne og et helvete å unnfly for hvert et menneske. Du er ikke i tvil om det, at vi tror at det er bare Jesus som kan frelse. Nummer to, vi er opptatt av å be for de syke, vi er opptatt av at de syke skal bli friske, og vi jobber da med de syke der ute i Moldova, ved at vi har bygd handicap-senter, vi har bygd gamlehjem, vi har bygd skoler, vi hjelper de fattige og utslåtte, vi står for de fattige, og det andre som du kan være helt trygg på, det er det at vi står her, og så står vi her og velsigner Israel, og sår inn i Israel hele tiden. Det betyr at, ok, vi sår inn i god jord, amen, og du sår inn i Visjon Norge, som da er god jord, for det at når du sår inn i en organisasjon, når du sår inn i en tjeneste, som da står for de bibelske prinsippene, og står for Guds utvalgte folk og sånn, ja vel, så kommer da den velsignelsen, den kommer tilbake til deg. Fordi at du sår i god jord, og da høster du også god frukt. Og noen er kanskje redd for å snakke om dette med økonomi. Fordi at nå ser vi det, hvordan børsen og det skakes og rystes, oljeprisen har blitt halvert og så videre. Men du vet, i denne boka mi, som jeg skrev for noen år siden, eller en del år siden, så tar jeg opp dette her, at tro når vanskelige tider kommer. Så når du sår inn, ja vel, så vil du oppleve at du har sådd også inn for fremtiden. For jeg snakker om dette her, at når krakket kommer i verdensøkonomien, og hele oljefondet går tapt i det kommende aksjekrakket,
Vad skal da de tusener av mennesker i Norge gjøre som har gjort seg avhengig av staten for trygd og pensjon? Jeg skriver denne boka. Nå tuller du, Hanvo. Det kan aldri skje. Norge er det rikeste land i verden. Ja, du får bare sette din lit til myndighetene og til denne verdensøkonomi. Men jeg kan profetere til deg at den vil svikte, og det krakket vil føre til katastrofe i form av sult og elendighet som er uten sidestykke i norsk historie. Derfor er det så viktig at din tro er opphøvd til å tro Gud i gode dager, og slik at du vet at han ikke svikter heller i de onde dagene som ligger foran. Den himmelske økonomien svikter aldri, uansett hvor mye verdensøkonomien svikter. Den holder i både gode og onde tider. Vi ser det i Isaks liv. Han sådde i den verste hungersnøden, og han høstet hundrefold. Vi leser om Elias, som ble født med kjøtt og brød ved bekken Krit av Ravne, og derefter en fattig enke i Sarepta. Vi ser hvordan Samaria er kringsatt, og de selger og spiser dumøkk, og fire spedalske sitter utenfor byporten og sulter i hel. Men profeten hadde profetert at i morgen blir det mat å få kjøpt i Samaria. De spedalske sa, la oss gå over til syrerne, la de oss leve, så lever vi. Da skjedde miraklet de trengte, de fikk mat. Det er mange historier på hvordan Gud skaffer folket mat på overnaturlig måte. Derfor går alt ut på tro på Guds prinsipper og følge dem. Da vil du alltid oppleve at du vil alltid være velsignet og ha nok. Hvorfor det? Jo, ganske enkelt fordi at Gud, hans navn er El Shaddai. Han er den guden som da gir mer enn nok, fordi han er mer enn nok, og han fyller alle våre behov i herlighet i Kristus Jesus. Så er det en tid for å forberede seg på trengsler, prøvelser av ulike karakter som kommer i alle menneskers liv, både personlig og også da i et lands økonomi og situasjon. Ja vel, så er det det at du har grunnlagt din økonomi, ikke på børsen, ikke på pengenes verdi først og fremst, men du har sådd inn i Guds rike. Og da har Gud lovt og sagt at han skal åpne himmelens sluser og la velsignelsen regne nedover deg i rikelig mål. Amen. Det var Guds ord til deg i dag. Da håper jeg det at du har liksom skikkelig blitt inspirert. Noen blir inspirert, og noen blir provosert. Ja, men da har vi oppnådd det som vi skal oppnå, vet du. For det at hvis vi ikke får oppmuntret noen, nei vel, da er ikke evangeliet vi forkynner. Og hvis vi ikke får provosert noen, nei vel, da har vi heller ikke forkynt ordet. For det at ordet, det provoserer. Det provoserer oss til omvendelse. Det provoserer oss til å leve et rent og hellig liv. Det provoserer oss, kan du si. Guds godhet driver oss til omvendelse. Med meg her i studio nå så har jeg pastor da Jan Halvorsen. Velkommen skal du være, Jan. Takk for det. Ja, ja, vi pleier å begynne sånn. Pastor, det, du ser jo ganske normal og vanlig ut. Passe stor, bruker jeg å si. Men ja. Hva var det som gjorde at du møtte Jesus? Det er alltid et interessant fenomen. Hvordan? Nei, jeg vokste jo opp i en kristen familie da. Ja, du gjorde det. Så jeg var sånn tredje generasjon pinsevenn. Du er det, ja. Ja, og bestemora mi da, hun var sånn skikkelig all-time pentecostal, som jeg sier da. Ja. Så jeg vokste jo opp på første benke. Det er topp. Men du måtte vel ha en eller annen dag eller opplevelse, ja, hvor du da tok et standpunkt at du ville følge Jesus? Ja, da var jeg 14 år, da kan jeg si, da ble jeg født på ny. Da, det var egentlig Saronsdal da, som da ble jeg så overmannet av Guds kall, da, Guds nærvær, så da skjønte jeg, nå er det meg. Så da ble jeg frelst, men jeg har gått på møte nesten hele livet, altså, og hatt det der, fikk det her inn med morsmelka nesten. Med morsmelka, ja. Ja, og så hvordan kom og som kaller til da til pastor til å forkynne evangeliet? Ja, jeg kjente jo kallet til å forkynne var der liksom veldig tidlig da. Jeg var bare guttunge, så tenkte jeg skal bli misjonær i Afrika. Det husker jeg tenkte. Jaha.
Da ble jeg ikke det, selv om jeg har vært mange ganger i Afrika. Så. Ja. Men jeg kjente kallet veldig sterkt, men jeg har en litt annen historie enn de fleste andre forkynnere, må jeg si. Fordi at når jeg var sånn 20 år, da, så var jeg ungdomsleder på Sion, pinsemyndigheten, der jeg vokste opp da. Og startet ungdomsmusikk, og vi hadde ungdomsmøter og alt sånt der. Så kjente jeg kallet veldig sterkt da, til å bli en forkynner, men så så jeg ikke veien i det her. Så jeg drev for meg selv og hadde et eget firma, og jeg ble, var liksom veldig frustrert. Da. Jeg kjente kallet brant så sterkt, men jeg så ikke veien å gå. Så talte Gud fast av bars, krek og barba, vet du. Så talte Gud til meg og sa, det begynner når du er 30 år. Og jeg søkte Gud og sa, hvorfor begynner jeg 30 år? Liksom? Immanuel Minus begynte når han var 6 år, og Rein Sivus når han var 14. Og så talte Gud veldig sterkt til meg og sa at det kommer dager da du er helt alene. Da du har ingen som backer deg opp og ingen å lene deg på. Da må du vite hva jeg har kalt deg til og hva jeg har gitt deg. Så det begynte for fullt for meg når jeg var 30 år. Jaha. Akkurat på 30-årsdagen min er en veldig spesiell grei med hvordan det her forløstes. Liksom, da, også. Mm. Siden jeg så, vært full fart. Så hvor gammel var du når han sa det? At, jeg var sånn i 20-årene da. 20-årene, jeg drev meg selv og jobbet. Og så jeg preket jo litt og var med i menigheten. Og vi hadde ute på, jeg startet en ungdomsmusikk og vi var med ute på. Og sånn, og, mm. Men det begynte ikke før jeg var 30 år, så det gikk flere år, altså. Da jeg var sånn 20 år, så talte jeg ut om jeg skulle gå på bibelskole. Så jeg gikk på bibelskole, og da var jeg 29,5 år når jeg var ferdig med det. Jaha. Både kona og jeg og hele familien, vi dro til Sverige. Så det var, så da tenkte jeg, nå er jeg 30 år, liksom. 29,5, nå begynner jeg. Men det var ingenting det jeg, som åpnet seg, det var ingen veier, liksom. Så, men da jeg feiret 30-årsdagen min, så begynte det. Det var veldig spesielt, for at egentlig så feiret jeg, hadde bursdag, det var torsdag eller fredag, så skulle jeg feire det på søndag. Og det var vi i, jeg skulle alltid på møte da, så var jeg på søndagsmøte i Folkets Hus i Sarp. Og da var Åge Åleskjær som preka. Og da når han kom inn der, så sa han det at jeg hadde preken klar, men når jeg kom inn der så talte Gud til meg og ga meg et annet budskap, så snakket han om David. Da han var 30 år og ble salvet til konge. Og de tre gangene da David ble salvet, da, først til kongen over Hebron og siden av Israel, og så bekreftet det en gang til, så preket Åge om det der. Og når jeg var ferdig med å preke, så pekte han på meg. Jeg kjente Åge sånn, men jeg husker ikke engang hva jeg hette da, så vi hadde ikke vært så mye sammen. Så pekte han på meg, jeg satt ytterst på den andre benken på Folkets Hus i Sarp. Så sa han, du sånn, kan du komme hit? Og Åge er jo ikke akkurat, han er jo ikke profet, ikke det han er mest kjent for i hvert fall, men da kom det veldig sterkt, så plukket han meg ut, og så begynte han å profetere og sa at det du har forberedt deg for, og det Gud har tatt til deg, det begynner nå. Og så bretta han liksom ut hjertet mitt det jeg hadde. Da. Og det var voldsomt startskudd da, for tjenesten. Sånn. Ja. Mm. Og, så ble det til at du startet da, en helt ny menighet, som ja, heter SOE. Ja, men først så startet vi noe som heter Borg Kristens Senter i Sarpsborg, sammen med Åge da, og Arne Bakken den gangen, og Arne Lund og... Vi var fem stykker, så startet vi der. Vi hadde jo en veldig sånn sterk bølge, en vekkelsesbølge, må vi si, der. Først. Og så, når vi hadde vært der en stund, så talte Gud til meg og sa, start en menighet på ditt hjemsted. Nei, så sier jeg, Gud, hvorfor skal jeg gjøre det? Jeg strittet imot og kjempet med det her et helt år, altså. Før jeg snakket med Åge, og så sa Åge, jo, du skal gjøre det. Jeg kjenner deg, Gud. Det var en lang prat vi hadde, da. Men da sa Åge, du skal gjøre det. Så da startet vi i 89, da, på, i Fredrikstad, der jeg er fra. Så det var veldig sånn... Først så kjente jeg kallet til å forkynne, og så fikk jeg liksom kallet til å være pastor. Da. Jeg så for meg, jeg spurte Gud, hva er min tjeneste i det? Vi drev på Borg der, det var masse folk, og vi hadde 400-500 mennesker to ganger i uka, og lederteam på fem, og så sa jeg, hvor kommer jeg inn her? Så jeg til Gud, er jeg nummer 3, 4 eller 5? Og da talte Gud til meg en dag jeg kjørte hjem fra jobben, da, akkurat jeg bor ute ved noen skavler der. Plutselig så jeg den beretningen med Peter og Jesus da, i Johannes 21. Jesus sier, før mine får, og vokt mine får, før mine lam. Plutselig så, så jeg det der foran meg, og da kan jeg forme i ordet etterpå det Gud sa til meg. Den du før, og den du vokter, er du hyrde for. Det var mitt kall til å være pastor og hyrde. Da. Og siden så kom det her med å starte menighet veldig sterkt. Ja. Ja, og siden det så har du startet menighet og driver med menighet. Vi gjør det. Ja. Så det er 26 år siden, så vi holder på igjen nå. Ja, men allikevel den drømmen din som du hadde når du var liten gutt, at jeg skal bli misjonær i Afrika, den er også en del av tjenesten din. Da. Ja, før vi startet menighet, da, så talte Gud veldig tydelig til oss om at det var to ting som skulle særprege oss, eller som vi skulle legge vekt på. Da. Og det var det her med å drive misjon, og drive barne- og ungdomsarbeid.
Så det med mission har alltid ligget sterkt, og det noe som preger menigheten oss vår veldig mye. Så jeg har vært noen og 20 ganger i Afrika da. Mm. Så jeg elsker det, så jeg kunne flytte ned der i dag, jeg, altså. Ja. Så det ligger liksom i hjertet mitt, så det en del av det hele det. Ja, så du føler det at det en stor berikelse da, dette her, at du pastor i Norge, og så, og så reiser du ut på misjonsmarken. Ja, jeg kjenner veldig, veldig glede og, hva skal jeg si, veldig tilfredsstillelse ved det da. Mm. Det klart, Norge jo, det jo Norge, det jo ikke den hungeren som vi lengter etter, etter Guds rik og etter Guds ord, men det klart i Afrika, India, Nepal, så ser vi den her voldsomme hungeren, da, en, og det jo veldig meningsfullt å preke for folk som, som er sultne. Ja, ja. Ja, men da må det jo kanskje bli litt sånn frustrasjon da, at man, da, at man kommer da fra steder hvor det vekkelse og til da, til da Norge, for det jo en kjensgjerning at det eneste sted som ikke vekkelse, det jo den det stort sett i den vestlige verden. Ja, det det. Altså, det det jo, det klart, derfor så det veldig inspirerende for meg å være der da. Men jeg vet at når jeg kommer hjem så det annerledes. Ja. Selv om vi har en herlig forsamling og de veldig åpne, sånn, så det jo som vi sier, det jo ikke en sånn veldig hunger, det jo heller en likegyldighet som skremmende da. Mm. Så det veldig inspirerende for meg å være ute på og ha seminarer, lederseminarer og... Gjør det at du også får en større nød da, for Norge og det frafallet som egentlig her? Ja, det gjør det. Jeg må si det at det trist å se. Vi et velsignet land på så mange måter. Vi har en økonomisk velsignelse som helt enorm. Og så likevel så sprer den her likegyldigheten og sløvheten seg. Og kanskje vi som kristne, vi forstår ikke helt. Det her Guds velsignelse. Og så blir det en snare for oss i stedet for at vi skulle takke Gud og vært enda mer takknemlige. Ja. Så det er et paradoks det der. Ja. Mm-hmm. Men allikevel så gir du ikke opp håpet. Jeg vet at dere ber mye til Gud når dere på Soe der. Og, ja. Og stå på og har tro på vekkelse. Ja, jeg mener det må være der hele tiden. Jeg tror at den dagen man ikke liksom tror at oi, det ligger noe fremme der, som Paulus sier, jeg strekker meg til det som foran. Det jo det indre liv. De bare har den der oppdriften i seg. Ja. Og jeg må jo si det, Jan, når jeg ser på deg og ser hva du har møtt av motgang, og likevel du står på og har det der gøtsen, da. Det fantastisk, og det har vi jo, jeg kjenner. Jeg bruker å si jeg har en sånn halvårsgave. Hvert halvår, da, så kjenner jeg nå. Det liksom når nytt år kommer. Ja, nå et nytt år. Da har jeg liksom forventningen. Nå Gud på gang. Ja. Og på høsten, når sommeren er over, så nå, nå vi i gang, liksom. Da, det kommer hver gang. Derfor så sier jeg at jeg har en sånn halvårsgave da, som popper opp. Det topp. Ja. Men dette, det vel viktig, dette med kalle i tjenesten, for det jo klart, du møter jo sikkert motgang og frustrasjon og sånne ting, men dette med kalle, det jo det som gjør at du... stå på. Mm. Ja, for meg har det vært veldig... Så det jeg sier at jeg kan tvile på mange ting, og man kan vingle og gjøre, men kallet til å tjene Gud, det jeg, når liksom det kom så sterkt sånn jeg var 30 år, da, så har jeg aldri tvilt på at det var Gud som kalte meg. Ja. Og til å starte menighet også, så har jeg aldri tvilt på. Så noen ganger er jeg sammen med andre tjenester og forkynnere, og så noen sier, ja, men jeg vet ikke helt om det det her Gud har kalt meg til. Ja. Og når jeg hører sånn, da blir jeg litt redd, altså, så tenker jeg, hadde jeg hatt det sånn, da hadde jeg gitt opp for lenge siden. Ja. Ja. Så med menighet og sånn, så sier jeg, ja, men Gud, det ikke min menighet, det ikke jeg som har finnet på det her, det din menighet, du må ta deg av menigheten din. Ja. Skal jeg gjøre min del, så gjør du din del. Og det er en veldig hvile, da, en trygghet det. Ja, for det står jo det at jeg skal bygge min menighet. Ja, det visst. Så det er jo herlig å tenke på det. Ja, men hvordan... Ser du videre? Jeg vet jo at du har jo skrevet bok om Hans Nielsen Hauge og, og inspirert av Hauge-tanken, sånn sett. Det som denne Østfoldingen fikk til, som snudde landet opp ned. Mm. Men hva har du for drømmer og visjoner, Jan, fremover? Ja. Jeg sier at... jeg mener, jeg har vært med på de her bølgene, om jeg kan si det sånn. Ja. Jeg vokste opp i pinsemenigheten og opplevde noe av det beste der, og kjempebra sånn. Og,
Og det klart som på 80-tallet når det her med trosbevegelsen kom og kjente, oi, vi lever av og i og gjennom Guds ord. Det var fantastisk. Og jeg gikk jo selv på livets ord, og det var jo fantastisk den tiden der. Mm. Og vi har jo sett det, og andre bølger har kommet, og Gud gjør noe, og jeg bare kjenner hjertet, Gud, du må komme igjen, det, har, det der har jeg inne hele tiden. Gud, du gjør det igjen, du gjør det igjen. Og så ber vi og strekker oss etter det, og så kan vi ikke se oss omkring. Vi vandrer jo ikke i beskuelsen, gjør vi det, så mister vi imot det, men vi har fått en tro i hjertet at Gud, du gjør det igjen, og ditt rike skal gå fram, og vi skal se det enda en gang bryte igjennom i landet, og derfor så. Amen. Synes jeg er kjempebra, dere står på og ber og faster og tro for landet, så det er vi med på den der linja der, det synes jeg er, det er, jeg mener når vi mister den der, da har vi lagt på lokket, da går det nedover, tror jeg, altså. Ja. Og ja, det er jo det vi lever for egentlig, vi lever jo ikke for det som er her nede, men det som er her oppe, og det er jo det vi ønsker, at alle mennesker skal bli frelst og, og komme til sannhetserkjennelse, og så er jo det er jo et faktum det at så lenge vi lever her i denne kroppen og livet, så byr jo det på utfordringer og trengsler og prøvelser av ulike slag. Men det som er godt er jo det at Jesus han er med, både i motgang og medgang. Ja, visst, visst. Ja, det er klart det finner vi i Guds ord også, at folk var i stormer og det var prøvelser, og, både for enkeltpersoner og for folk. Og sånn er det i dag også. Det er jo en alvorlig tid vi lever i, og folk shaker jo litt. Så vi snakket litt om det, og jeg tenkte på det fra Apostlenes gjerninger. Paulus, han var jo ute på diverse strabasiøse reiser. Og i Apostlenes gjerninger 27, da står det jo om da siste reisen til Rom, da han egentlig var fengslet da. Og i denne beretningen der, tenkte jeg på her i dagen jeg kjørte opp her da, så er det noen veldig herlige punkter. For alle går vi gjennom stormer, alle møter vi stormer. Og spørsmålet er, hvordan møter vi det? Har vi klart å dra veksel på Guds ord og det Gud har gitt oss? Og jeg tenkte på Paulus, han, jeg tror alle går gjennom stormer før eller siden. Vi kommer ikke, går ikke, sklir ikke gjennom livet på et bananskall. Det kommer stormer til oss alle. Og Paulus, jeg tror det at ofte så vil Gud, og kanskje alltid ønske Gud å advare oss. Mange av de stormene vi er igjennom er vi litt skyldige selv. Fordi vi ikke hørte på Gud. Den hellige ånd ville si oss noe. Og når de var på, skulle til Rom der, så sier Paulus, jeg ser sånn at denne reise vil medføre skade. Ikke bare på skip og utstyr, men på vårt eget liv. Så han fikk en advarsel fra Gud. Og sånn tror jeg det er at, med oss også, at Gud han advarer oss. Etterpå så sier vi kanskje, ja, men jeg visste det, så gjorde vi det likevel. Så, og det gjorde de også. De hørte mer på, skipperen hørte mer på styrmannen og ekspertisen på Paulus, som hadde hørt fra himmelen og sett noen ting. Men så den var mye skyld i det selv, og sånn er det ofte med oss også. Vi kan være skyld i det selv, men selv om vi gjør dumme ting, så er Gud god. For når det stormet som verst, så sto Paulus frem og så sa han, vær ved godt mot. For i natt sto det en engel for meg, fra den Gud jeg tjener. Han fikk et ord inn i situasjonen, og det vil jeg si til alle også som er i kanskje en storm akkurat nå. Få et ord ifra Gud. Treng deg på, søk Gud, les hans ord, så får du noen ting å gå på. Noen ting å stå på. Ja. Og det gjorde dem, det ga dem nytt mot. Og det andre som står der, det er at Paulus, han ga dem brød å spise. De hadde ikke spist på mange dager. Så brød Paulus brødet velsignet det, og sa, nå må dere spise, sånn, det hører med til redningen. Og det tror jeg også for oss når vi er i stormen, vi må spise Guds ord. Vi kan ikke liksom bare håpe noen kommer og ber for oss eller hjelp. Vi må spise selv og ha en åndelig styrke. Og det tredje i den beretningen der, Jan, hvis jeg kan gi det til folket, det er at når han til slutt kom til Rom, var litt utenfor Rom, så vi bruker å sitere det, da han så brødrene, så fattet han mot. Men hva er egentlig sammenhengen? Det var der siste del av reisen, inn til Rom. Så dro de ut, de kom til Tres Tabernet, står det der. Det var flere mil utenfor Roma. Der hadde brødrene dratt ut for å ønske han velkommen. Og det betydde så mye for han, at da fattet han mot. Det er nesten som vi ser på nå, vet du, de drar jo med NRK med den her sommerbåten rundt og greier, og, ja, ja. Og på hurtigruta, ikke sant, så vinket de med flagg over alle til bestemora og slektinger og alle som var, og wow, vi er her. Og de var jo veldig oppmuntret, de på lagde programmene her. Men sånn var det for Paulus også. Han så at vennene brydde seg om ham, møtte ham langt utenfor Rom, og det ga han mot. Og det tror jeg også for alle kristne. Vi trenger hverandre, samfunnet, fellesskapet.
Vi må ikke isolere oss, men fellesskapet gir styrke. Vi ser at de andre bryr seg om oss, og gjennom det så virker Guds kjærlighet. Mm. Så Gud, han med oss i stormen. Han vil føre oss igjennom. Mm. Ja, og da det vel så viktig da med dette med menigheten, at folk ikke at de kommer til menigheten, gir seg til menigheten, for i det så styrke og fellesskap og omsorg og kjærlighet. Absolutt. Det Guds plan, det at vi skal ha fellesskap, vi skal elske hverandre i det her fellesskapet. Det finnes en ordning, og jeg tror gjennom det, bare at man har fellesskap med andre troende, så kommer det en styrke og en oppdrift. Amen. Tusen takk til at du står med oss, vet du, og står på hele den store Visjon Norge-familien. De svikter ikke. Nei, de står på. Tusen takk til deg som også har blitt en partner nå. Det er vi så takknemlige for. For det du som gjør det mulig for at vi kan bringe evangeliet ut. Ja, pastor Jan Halvorsen her. Du, denne kombinasjonen med misjon og menighet i Norge. Det jo sikkert inspirerende, og dette å komme da ut med evangeliet, der hvor evangeliet ikke har blitt forkynt før. Ja, det veldig spennende. Vi driver jo mye i India da, hovedtyngden av det vi gjør her. Vi har et nettverk som heter India, Himalaya Network India, der vi har noen av 50 menigheter i nettverket vårt. Både India og Nepal og Bhutan. Vi har 7 menigheter i Bhutan, og 7-8 er det vel vi har nå i Nepal. Så bra. Ja, så det veldig spennende å se hvordan evangeliet går fram oppe i Himalaya der. Ja. Folk som aldri har hørt om Jesus, ikke sant? Plutselig så hører de om Jesus, og så er det noe virkelig, og så er det konkrete ting som skjer. Mennesker blir forvandlet, og så går Guds verk fram oppi der. Men de innfødte, de gjør jobben. Så det egentlig det beste vi kan gjøre er å være der og inspirere de, og ha konferanse med de, lære de opp. Og så sender vi de ut, så de er de mest effektive, altså. Som Arie Edvardsen drev med, vet du, sendte innfødte evangelister. Og det er jo det vi ser rundt i Afrika også, at det er de innfødte som gjør jobben. Nettopp. Hva skulle jeg si at, ser du tegn under og mirakler, da? Ja, du ber for syke, og... Ja, men jeg ber for syke, og dæmonene skriker, vet du, og det ja. Men så jeg ser i India der, da, når du snakker med de folka der, mange, de har jo oppstått som smågrupper, og de kommer til oss og sier, kan vi være under deres nettverk, og så på en måte favner vi dem og inkluderer dem, da. De trenger noen, skal vi si, fedre og noen å støtte seg på. Så når du hører med de folka der, så er det... Du hører deres historie, det helt fantastisk, altså. Han eldste som vi kjenner der, som har vært kristen lengst, da, kanskje 35 år, han bodde oppe i, tett opp til grensa til Bhutan. Han heter Prakash. Og han hadde aldri hørt om Jesus. Han gikk opp i fjellet der, han hadde antagelig tuberkulose. Han fortalte sin historie, kastet av blod og ikke sant, var kanskje døende. Så plutselig traff han en som sa, jeg møtte en Gud som heter Jesus, som frelser og helbreder. Og nå skal jeg be for deg. Så la han hendene på han og ba for han, vet du. Og så ble han momentant helbredet og frelst. Og da begynte han å preke, vet du. Og det har han gjort nå i 35 år. Og han hadde aldri sett en bibel, aldri lest en bibel. Bare begynte å preke og gikk en rundt. Og så sa han, ser du alt det flotte fjellet av naturen her? Det er min Gud som har skapt det her, sa han. Så det er en utrolig historie, altså. Vi har sett så... de folka, de forteller, og mange av dem opplever, de møter noen som har opplevd Jesus, og så tror de på det. Han som er lederen vår, for eksempel, Suren Kavas, da, han har en voldsomt sterk historie, hvis vi kan ta halvt minutt på den. Han var fra en sånn brahmin-familie, sånn prestefamilie, var hinduer. Han lå til sengs ett år, og de offret kyllinger, og han sa, jeg husker det fløt blod, og de tok ham med til tempelet og alt sammen. Til slutt så sa prestene, nei, Gudene har bestemt han skal dø. Så var det, han bodde oppe i en landsby som heter Latmanshore, der hadde aldri hørt om Jesus der oppe, langt oppe i Himalaya. Så kom det et team opp der av ungdommer som sang og vitnet om Jesus. Og når de hadde dratt, så hadde han broren hans en traktat som han fant da, etter dem. Og så der sto det om Jesus som en frelste og helbredet mennesker. Og så tenkte han, hvis det her er sant, så prøver jeg broren min. Så gikk han hjem, så hentet han broren sin. Så gikk han hjem til den mann som de hadde bodd hos, og så la han broren ned på gulvet. Som en sekk poteter, vet du, og hadde jo ikke kraft i kroppen, han var jo sånn sett døende. Og så sa han, er det her sant? Ja,
det er sant, sånn. Ok, sett i gang da, vis meg på broren min. Og han var eneste kristne der da. Og han la hendene på noen barfaren, så etter synlatende så skjedde ingenting. Og så satt de i et rom med siden av der da, så de lot han bare ligge der, og så satt de og diskuterte religion da. Men mens de gjorde det, så kjente han suren da, som heter Kavas, kjente at han fikk følelighet i bena, vet du, og det spredte seg oppover. Så til slutt så klarte han å sette seg opp. Til slutt så sto han opp og støtta seg i veggen, gikk langs veggen bort, helt til han sto i døråpningen. Og de fikk sjokk nesten begge to. Ja. Og det var begynnelsen, og han er leder for vårt nettverk i dag, men det var begynnelsen til at i dag, det bor kanskje 5000 oppe i det området der, i Latmarsjord og det området der, og i dag så er faktisk en tredjedel av befolkningen frelst og født på ny. Amen. Som et resultat av mirakler. Ja. Og, ja. Mm. Ja, men det er jo det Jesus sier, at disse tegn skal følge dem som tror. Mm. Så det er herlig. Jan, kan ikke du be for seere der ute nå? Mm. Amen. For ja. Det er masse nød her, og det som er herlig, det er jo det at Jesus er den samme. Mm. I Norge, som i India, bare vi vil, er villige til å tro. Ja. Amen. Amen. Kan ikke du be? Det skal vi gjøre. Halleluja. Far i himmelen, vi kommer fram for deg og priser deg for din godhet og din nåde og din kjærlighet mot oss. Takk at du ga det ypperste du hadde. Du ga Jesus, din enbårne sønn, for at vi skulle bli frelst og komme til himmelen for evig liv. Men vi priser deg også, Jesus, at du kom for å bryte alt forbannelse, alt mørke, all nød og elendighet. Du kom for å bringe liv og uforgjengelighet, velsignelse fram i lyset. Og nå ber vi for hver og en som sitter og ser på Visjon Norge her nå. Jeg ber for hver og en, far, som kanskje går gjennom stormer, som har det vanskelig, som lurer på hvordan de skal klare det her. Gud i himmelen, kom til dem, tal til dem gjennom ditt ord. La de få ta tak i ditt ord og få lov å kjenne at de kan tro på det av hele sitt hjerte, og kjenne at det du gjorde, Jesus, det er nok for dem. Vi velsigner hver og en som ser på nå, og vi bare løser ut din kraft over de som trenger det, til helse, til frihet. Halleluja. Legedom, hva de trenger, far. Vis dem i vanskelige situasjoner. Leging, le av forhold, far, i familier, relasjoner. La det leges, far, og la mennesker få kjenne du er en god Gud, og du hører dem, far, og du svarer dem som ber til deg. Du lønner dem som søker deg. I Jesu navn. Amen. Amen. Takk for det at du tok deg en tur. Ja, takk for at du kom. Og delte ditt vitnesbyrd her, Jan Halvorsen. Vi skal snakke nå om dette med da profetier, etc. Vi har sett at avisen Dagen har slått opp dette med profetier nå, som du kan lese at folk blir skremt over at flere som har fått da bedt ved den russiske grensen og profetert om at russere skal komme inn til Norge, og det har blitt litt bølger angående det. Og så har vi da med oss nå i kveld, så har vi han som har skrevet da denne 22. juli-profetien, som heter Jeremy Hoff. Velkommen skal du... Ja, tusen du takk, Jan. ...være Jeremy Hoff. Du er jo norsk-amerikaner, er det så? Hva er din bakgrunn? Ja, født i Norge, men vokst opp i USA, flyttet tilbake for 7 år siden, og vokst opp i et kristen miljø. Ja, og... nettopp. Ja. Du har skrevet denne boka her som er solgt nå i faktisk 3700 eksemplar etter at den kom ut. Og jeg må si at jeg hadde jo deg med som gjest på Bildøy. Mm. Og jeg er jo veldig, i utgangspunktet veldig skeptisk til profetier og slike ting. Og derfor ba jeg deg også sende denne boka til meg. Og etter jeg har lest denne boka, så skjønner jeg jo det at dette her er veldig seriøst, og det er veldig analytisk riktig angående hva Arbeiderpartiet har stått for opp gjennom tiden, at de var noen som sto med Israel i begynnelsen og gjorde at Israel ble opprettet som en stat, for så da at AUF da vendte seg borti fra Israel og ble anti-israelsk. Det skjedde jo faktisk med Torbjørn Jagland. Da han var AUF-leder, så var han den første som da traff da Yasser Arafat i Libanon, sånn sett. Men hva går denne boka ut på? Ja, det som skjedde 22. juli var et advarsel til Norge
Vi er nødt til å ta det som skjedde på et advarsel, fordi det var flere som fikk profetisk åpenbaring om det som skjedde i året forut for at det skjedde, blant annet meg. Og på den tiden visste jeg ikke at dette handlet direkte om, det med UT og 22. juli, men i etterkant visste jeg at dette her er på en veldig konkret måte forbindet det, som skjedde der. Og så var det flere profetiske tegn som viste seg, og så jeg tenkte dette her er en kraftig historie. Og så opplevde jeg et visst ansvar for å, skrive, for å få dette budskapet fram. Ja, så det var flere da, blant annet i Ungdom i oppdragsbase det på ja. Flekkerøya, ja, som fikk et budskap om det. Ja, det var en som heter François Bote, så han så at flagget ble, ble stilt på halvstang over hele landet på grunn av en hendelse. Mm. Og det skulle være en katastrofe, men ikke en naturkatastrofe. Og det, var ikke en tid for tårer, er det han sa, men en tid for omvendelse. Og det, når i Norge er vi nødt til å er det en behov for omvendelse. Jeg liker å fokusere på Gud som far og Guds kjærlighet, men, nå faktisk er det en tid for omvendelse i dette landet, fordi vi har ikke, Gud har brukt Norge i mange generasjoner ut fra sitt fattigdom for å nå nasjonen med evangelium. Norge var trofast med å få evangelium ut til, til verden, men i det senere tid har det ikke, vært slik. Mm. Og Gud ønsker å bringe oss tilbake til å være et land som, kan, kan være en redskap for evangelium i verden. Han ønsker å bringe oss på kne, og vi, er nødt, hvis ikke vi vil komme på kne, må vi være tvunget på kne. Mm. Og det er det som er et alvorlig, vanskelig budskap. Det var ikke noe jeg, ønsket å skrive om, men jeg opplevde at dette her er så alvorlig at vi vil ikke at slike forferdelige ting skal skje igjen. Og det er vi nødt til å komme inn i Guds plan for dette land, fordi Gud har gitt oss en spesiell kall som nasjon. Mm. Og jeg tror det var derfor han gav Norge et spesiell roll når det gjaldt opprettelsen av Israel som stat. At det var Trygve Lie, som var FN-sekretær i 1949, som, så som Israels etablering som hans personlige oppgave, som hans personlige skaperverk. Mm. Og så var det nære forhold mellom Arbeiderpartiet i Israel og Norge. Og Arbeiderpartiet i Norge var kanskje dem som var mest Israels vennlige i hele verden. De var kjent som Israels beste venn. Men det var en forandring. Gud gitt Norge en spesiell roll, men Norge har faktisk brukt dette nære forhold til Israel til å dolke dem i ryggen. Og til å, gå god for Yasser Arafat sin plan for å angripe Israel fra, innsiden gjennom Oslo-avtalen. Og det er forbindet den åpenbaringen som, jeg fikk litt over et år forut for angrepene. Mer gjaldt Norges forhold til Israel. Du skriver her at du nevner dette her, at det tok 77 minutter før da Breivik ble pågrepet. Ja, det og så, var det 77 som da også ble drept i denne terroraksjonen. Så hva legger du i det? Ja, det, er en ting som jeg oppdaget fra det første stunden når, jeg så at det var 77 som ble drept. Jeg tenkte, det er, interessant. Jeg vil ikke gjøre for stor sak ut av en tall. Men jeg tenkte, det, er litt interessant at det, skulle være 77. Så, da når jeg har gjort undersøkelse for dette, eller research for dette boka, så oppdager jeg at en grunn til at Breivik fikk nå UT var fordi riksalarm ble ikke slått før 77 minutter etter at bombingen, etter bombingen i regjeringskvartalet. Og så på grunn av at veisperringer ble ikke satt ut, så fikk han gjennom, og han fikk nå UT, og så var han fra det øyeblikket han satt fot på Utøya, ifølge 22. juli-kommisjonsrapporten, til han ble pågrepet, gikk det akkurat 77 minutter. Det vil si at han fikk, fria regn over øya i nøyaktig 77 minutter. Og jeg tenkte,
vill det se att Gud trak sitt hand tillbaka i 77 minuter. Så att rikslarm bleke slott och så på UT fick han Guds beskyddande hand trak också tillbaka där. Och så jag började lura, vad är detta 77-tal? Vad betyder det i skriften? Och så jag gjorde ett liten studie på detta tal. Och detta tal är bindet med tema hem genom hela Bibeln. Och det är självfallet en väldigt vanskelig ting att snacka om i förbindelse med sån en förfärlig händelse. Men realiteten är att Gud la sig icke spotta. Och när vi går mot hans plan, vi vet att Israel är centralt i Guds plan om profetiska uppfyllelse i de sista dagar. Och när vi går mot Guds plan så är vi i fara för att uppleva Guds hämnd. Och jag tror det skulle vara en advarsel. Det är ett poäng som jag var lite i tvil över om jag skulle ta detta med i boken. För det är en numerisk symbolik. Det är inte en av de starkaste profetiska tecken som jag tar med i boken, men likväl är det en som har skapat de största reaktioner bland folk. Nej, då. Ja. Ja. Och så, vad var det som gjorde då att du skrev den boken? För det att då plötsligt så började du att jobba på en gård hos då ledaren för KRF i Sarpsborg. Ja, nej, det som skedde var i Rogaland, jag jobbade i oljeindustrin och så där träffade jag en man som var i det profetiska tjänsten, som har drivit en profetisk tjänst i Norge i Europa i många år, som hette Douglas Lilly. Och så han inviterade mig till att vara en lärling under han, så jag var väldigt begeistrad för det. Jag önskade verkligen att komma in i det profetiska. Jag visste att jag hade en kall till det profetiska, så. Men jag hade ingen öppen dörr för mig att flytta från Rogaland till Oslo, till detta område. Men han sa att det är en gård i Sarpsborg för att jag trängde hjälp med kyr och mjölking och att jag kunde hjälpa honom med ett byggeprojekt som han var ledaren som snackade. Och detta är detta gård är ett av Inger Marit Sverresen som var lokallagledare i Sarpsborg KRF på den tiden. Och det var ett år förut för att 22 juli angreppen skedde. Och så hon senare skulle vara en av nyckelfigurer i en politisk kontrovers som hade att göra med massakern där hon inviterade statsvetare Per Håkensson till en öppen föredrag i styrelsesalen i Sarpsborg. Och han kom med uttalelse att UTM-massakern kan ses i lys av det stadig mer betänta förhåll mellan Israel och Norge och det kontroverser som har varit i det senare tid. Och så efter det var det en stor reaktion i media. Och så bland annat var det Knut Adel Harade, ledare för KRF, som stod skickligt emot detta. Han sa att detta har inte något och gör med ett politiskt budskap i det hela taget. Han avvisade det totalt och sa att detta var bara galskap. Men det jag visste i mitt ånd var att det som skedde var uppföljelsen av det jag hade fått ett år förut för angreppen. Där jag satte fingren på Osloavtalen att det skulle vara domshandlingar på grund av hur vi har behandlat Israel. Och så det är ett par tecken som bekräftade detta uppenbaringen som jag fick och så en annan fick, den Douglas han samtidigt fick del i den uppenbaringen, så upplevde vi att ja, detta var något som Gud bekräftat mellan bägge oss. Men och det, för att kunna se dessa kopplingen må du kanske bara läsa boken för att se det i kontext, men det som skedde var 6 månader efter 22 juli, som jag sa, var den Sarpsborg KRF-kontroversen med Inger Marit Sverresen och Per Håkensson på den ena sidan och Knut Adel Harade på den andra sidan. Och så 6 månader efter det blev kusinen min gift med Knut Adel Harade, så jag blev fört in i familjen hans. Så det har självfallet varit väldigt vanskligt för mig, för jag visste med en gång att Gud ville att jag skulle konfrontera han. För han hade varit
leder för Stortingets 22 juli-kommittén för att kunna ge anbefalingar till regeringen om hur vi kunde undgå slika händelser i framtiden. Så på toppen av detta lista av anbefalingen borde kanske ha varit att Norge borde sluta och ge omfattande stötte till de som söker Israels undergång och som sponsrar terror mot Israel. Men dessvärre är det brudet i vårt underliga försvarsmuren icke adresserat denna. Den blev icke lagt fram. Jag menar att brudet i vårt försvarsmuren är fortsatt öppen. Han var ledare för detta kommittén och jag tror grund till det var att han kunde la detta budskap för Sarpsborg KRF bli stående. För det kom bara ett månad för han skulle leverera in rapporten sin till regering. Men så avviste han det totalt. Så när jag blev sent in i familjen han så upplevde jag att detta är en gudomlig arrangemang. För dörren som öppnade för mig till att komma in i det profetiska var Inger Marie Sverresens hus. Och så ett par uker efter det så fick jag efter att jag efterlåt gården hennes så fick jag detta profetisk uppenbaring om det som var i vänta. Och så då plötsligt ser jag henne på tv och med Knut Adel Harreide som kusinen min skulle gifta snart. Så jag visste att det var något som var absolut övernaturligt. Och det jag vill säga, jag önskar icke att angrepa Knut Adel Harreide. Jag har tillbrakt massa timen sammen med han. Jag sätter pris på han som en människa. Jag likar dem som personer, men jag har konfronterat han muntlig och så skriftlig. Och så är det en viktig detalj, det profetiska som jag upplevde. Och jag tror det var nödvändigt att avsköra vårt förhåll. Men det har varit vanskeliga ting mellan oss, men jag vill säga att jag har inte något emot han som en person. Men vi kan inte se att vi stöttar Israel och samtidigt gå för en tvåstatslösning. För det är bara en demonisk plan som araberna uppfunnit för att kunna dela Israel från en insidan. Och det dokumenterar jag väldigt tydligt i kapitlet mitt om Osloavtalen. Mm. Ja, det var ju Ivar Fjell. Ja. Han skrev ju om terrorøya. Om AUF också. Vad är du? Det du säger, det är ju inte det att Gud brukte då Anders Breivik. Ja, men det är kanske en oversimplifiering, hvis jag kan säga det på norsk. För genom hela Bibeln visar det sig att men du kan ju inte komma och säga det att att det är Gud som brukar en gal man som Breivik och drepe 77 människor. Det är inte det du säger, men det du säger det är det att så länge då Norge går emot då Israel och förbannar Israel så vi inviterar förbannelse så försvinner försvarsverket ja. Lik att såna gärningar som Anders Breivik och andra terrorister kan bara slippas fri. Ja, och det är helt uppenbart att han är en ond man, totalt demoniserad. Och det han gjorde var helt förfärligt ond. Och jag vill inte att slika ting ska ske i framtiden. Det är därför det är så viktigt att vi tar detta på allvar. Att vi lär från det. Att vi kan ta slut på den hyckleri. Att vi stöttar terrorister som går till krig mot israelska civila, män, kvinnor och barn. För hvis vi stöttar slika ting så inviterar vi, så ska vi också hösta det vi har sådd. Men det, jag måste säga att genom hela Bibeln, det är vanskeligt för många att förstå detta, men det bibliska mönstret är att Gud tillåter under människor och under nationen att utgöra hans direkta dom. Och för han är suverän, han är över oss. Och vi må bara förstå detta utifrån det bibliska mönstret, tror jag, även om det är vanskeligt. Så en dag må alla oss stå föran Gud. Vi må ge ett svar för livet vårt.
Og det er Gud faktisk som skal domme folk til evige helvete. Det er vår kjærlig og gode Gud. Og det er hans rettferdighet og hans hellighet som viser seg gjennom hans dom. Og han lar seg ikke spotte. Det er derfor det er vilje at vi kommer til han, at vi tar et oppgjør med det vi har gjort mens vi lever i nådens tidsalder. Ja, du har jo skrevet veldig mye om også denne, den historikken da, som gjelder da Arbeiderpartiet. Ja. Altså hvordan både Trygve Lie og da Håkon Lie sto da med Israel. Og det er jo klart, Norge har jo velsignet Israel også med tungt vann, slik at de har fått utviklet en atombombe som et forsvar. Ja. Og vært og støttet Israel. Men så er det motsatte som skjer nå, at man da støtter egentlig terrorismen. Og det var vel det som skjedde også da når de skrev Oslo-avtalen, for da døde jo, altså den 13. september, skrev de under Oslo-avtalen. Og det er jo litt interessant dette her. Er det en tilfeldighet? Det at Johan Jørgen Holst, han døde jo faktisk da nøyaktig et halvt år etterpå, altså den 13. september, så ble avtalen underskrevet i Washington. Og Johan Jørgen Holst, han døde da det påfølgende året faktisk, også den 13. Det er jo, er det en tilfeldighet eller ikke? Noen vil jo si at dette her er jo spekulativ, det du holder på med. Ja, nei, noen vil si det. Noen ser ikke det med det profetiske aspektet, men det, jeg har gjort en omhyggelig arbeid for å kunne bringe det profetiske som skjedde i en bibelsk rammeverk, i en historisk rammeverk, for at vi kunne se alt dette i lys av først og fremst hva Bibelen har å si, fordi det er det aller viktigste. Hvis du bare glemmer bort fra det profetiske ting som jeg legger frem i boken, så er det bibelske aspektet nok til at boken skal stå, budskapet skal stå. Ja. Men det med Arbeiderpartiet og det forandring som skjedde, det var faktisk etter seksdagerskrigen da Jerusalem ble gjenerobret av israelere, at det skjedde en synsforandring i hele verden mot Israel. Og jeg tror det er noe i det profetiske med det også, fordi Jerusalem at israelere skal gjenerobre Jerusalem, er en hendelse av størst profetisk betydning i Israel. Og så samtidig skulle alle nasjoner vende seg mot Israel, samtidig mens dette skjedde. Og så den forandringen i det norske Arbeiderpartiet, det skjedde gjennom faktisk AOF, som i 1971 bestemte at det eneste måte å få frem i fred i Midtøsten er at Israel opphører å eksistere som en jødisk stat. Og de jobbet tålmodig og herdig etter det for å få en forandring i Arbeiderpartiet. Og uten den innsatsen som de gjorde over en lang periode, jeg tror at Arbeiderpartiet hadde ikke funnet den politiske vilje å gå inn for Yasser Arafats plan om å dele Israels land uten det. Du kan få kjøpt denne boka her på Visjon Norge, vet du. Ring inn og bestill 22. juli. Profetien. Da er vi tilbake her. 22. juli profetien. Breach in the wall. A breach in the wall. Ja, som betyr altså det er hør i munnen, heter den på engelsk. Ja, så hvis vi tar dette her, og det er sant det som du skriver her, da kan jo vi forvente at også andre ting kommer til å skje i Norge i nær fremtid.
Ja, det är nettopp det att vi må göra det vi kan för att lägga brödet i muren. Och där må det vara omvändelse i detta land. Det som skedde på UT var totalt förfärligt. Och jag önskar inte att vi ska lida slika ting framöver. Jag är ingen som önskar det. Och jag hoppas att jag blir inte missförstått på grund av detta boken. För Gud vill att nationen ska komma på knä frivilligt. Men hvis ikke, så må han tvinge oss på knæ. Og der jeg tror at vi står overfor mye større ulykker, med mindre vi tar rev i seilene og går inn i Guds plan som nasjon, der han vil ha oss. Og det som du nevnte, et brudd i vårt åndelige forsvarsmun. Jeg tenker med utet som det stedet hvor det fikk lov til å skje, att detta stedet kanske representerade mer än några andra städer i hela Norge. Norges insats till att dela Israels land. Och vi ser där att denna olyckan kom till detta sted som representerade det vi har gjort för att kunna dela Israels land. Det som jag tror är lite intressant är att året förut för angreppen delte AOF ut i en israelsk och en palestinsk sida. Som jag har också med i boken bilder av detta. Och nu kommer regeringen till att dela UTA fysiskt som en minnessted. Jag har aldrig hört om det för att de skulle dela land som ett minnessted. Jag tror det de gör är svärt profetiskt och de vet inte egentligen vad de driver med där. Men det kan vara ett förebild om vad Norge kan bli delt. Jag nämnde dessa profetierna som har kommit om att Norge kan bli delt på grund av eller vi står överför en trössel från Ryssland och det är många profetier om hur Norge kunde bli delt ner till Trondheim ser många folk ser i vart fall flera profetier och jag tror var lite intressant var på 17 april denna år på Arbeiderpartiets årsmöte var de enstämmiga i att de stod klar till att anerkänna Palestina som stat. Så då på 17 maj, för första gången i historien, så blev icke vers 7 sent på NRKs direktsändning av Ja, vi älskar, då det blev sång på Slottsplatsen, som har att göra med Guds beskyttelse över landet bort. Så det, du kan tänka på en måte där Guds beskyttelse blir trukket bort. De vill ha detta bort. Ett månad efter de bestämt att vi är klar till att anerkänna Palestina. Och samtidigt, det blev en liten mediesak. De har startat det flagget med kors i det, med Nordkoreas flagg. Eller ett flagg som lignade väldigt Nordkoreas flagg, utan att det hade denna stjärna på mitten. Och jag började så tänka, Nordkorea är ett annat land som delar gränsen med Ryssland. Och vad det som skedde med Korea är att i 1910 så invaderade japanerna Korea och så tvungit dem koreanerna att böja knä till Shinto avguder. På den tid var Pyongyang känt som östens Jerusalem, Asias Jerusalem. Men de kristna, de bestämde sig att de var tvunget att böja knä för Shinto avguder. Och så efterpå blev Nordkorea delt. Blev Korea delt. Den norr gick under ockupation. Och så det som hade varit Jerusalem i Asien blev till huvudstad i en av världens värsta regimen. Och så jag tänker, har detta något att säga om vad vi står överför? Jag tänker om dessa profetierna som har kommit om att Norge ska bli delt. Det är intressant, så vitt jag vet, har inte liknande profetier kommit om Finland eller Sverige, att de skulle bli delt. Och dessa profetierna säger att Norge ska bli totalt ockuperat, men att det ska bli delt ner till Trondheim. Och Trondheim är Norges underliga kapitel, som Pyongyang var den åndliga kapitel i Korea och i Asien.
Så det er kanskje spekulasjon, men... Interessante ting, men den som lever, han vil se. Da vi tilbake I studio direkte her, og vi snakker om 22. juli-profetien med da Jeremy Hoff. Du kan kjøpe denne boken her, så kan du finne ut det. Ja, Jeremy Hoff, det nå melder avisen dagen. Russerne kommer, eller kanskje ikke. Den som hevder å bære frem en forutsigelse på, Gud, på vegne av Gud, tar på seg et meget stort ansvar. Og så har du jo da også bildet her av Håkon Fagervik, som da I Kong Oskars kapell på grensa da til Russland, og som ber da selvfølgelig for da Russland og velsigne Russland. Mm. Men det jo en god del profetier som har kommet om da at russerne kommer inn. Blant annet så har jeg her en bok fra Albert Hjort, Anton Johansens liv og profetiske evner som jeg har her. Og Anton Johansen, Lebesbymann, han levde jo tilbake på tidlig 1900-tall og profeterte om Første verdenskrig og Andre verdenskrig. Mm. Men veldig mye av det som Johansson også profeterte, det har jo ikke skjedd. Mm. Kan du si? Så han profeterte jo om den tredje verdenskrig, at det skulle skje I 1953. Ja. Vel, det skjedde ikke, men det som skjedde I 1953 var jo da at da Josef Stalin døde, og det klart han hadde jo sine planer. Men når vi leser da Guds ord klart og tydelig, så ser vi jo det at vi lever I endens tid, og blant annet din kollega her, også denne boka til Jonathan Kahn, Shemi I Tannens mysterium, som tar opp dette med USA. Mm. Og det klart at når vi ser da den sodomien som, og det frafallende Vesten, for det eneste stedet ikke vekkelse, det jo, ja. Det jo I Vesteuropa og I Amerika. Og det klart at når vi ser da det som skjer I våre dager, den forbannelsen som skjer nå med denne flyktningestrømmen som kommer inn over Europa, I horder, tusener på tusener, så vil det skape problemer for Europa og terror. Vi begynner å se I langt større grad med da disse flyktningene som kommer. Ja. Jeg mener 800 000 flyktninger som skal da integreres I Tyskland. Mm. Det sier seg selv at det blir kaos. Og det klart at Norge skal ta imot 8 000 syriske flyktninger. Det blir også totalt kaos. Mm. Og vi står overfor en situasjon som så alvorlig som våre politikere ikke ser eller skjønner noe av. Det jo det alvorlige, fordi at vi kastet Gud ut av det norske samfunnet I 2012, da alle politikere, bortsett fra tre senterpartipolitikere, stemte da Jesus og den evangeliske tro ut av grunnloven. Mm. Og sa farvel til Gud. Og da sier de, nei, vi vil ikke ha Jesus lenger som noen statsreligion. Nå vil vi ha alle guder. Nå vil vi ha hinduguder, vi vil ha Allah, og vi vil ha Jalla, og vi vil ha Buddha, og vi vil alle guder like bra nå. Og da ser vi da konsekvensene av dette her, sånn som jeg ser det. Men politikerne, de skjønner jo ikke det. De jo humanister. Hele gjengen, så de tror at Norge skal redde hele verden. Men hør her at vi lever I de ytterste dager, og dette som skjer med Syria, det jo også en dom. Fordi at Syria har jo da vært en av de store motstanderne av Israel, som har spredt terror og krig og jævelskap I generasjoner, gjennom Hezbollah I Libanon, og som har ødelagt hele Libanon som nasjon. Det var jo, hva skal jeg si, Beirut var jo da Midtøstens Paris, og det var jo et kristent land. Og så ble det da et arnestre for
terrorisme. Og det har jo da syrerne vært med på. Mm. Og nå lider de på grunn av hva de har sådd da, mot Israel og andre nasjoner. Det høster da Syria nå. Ja. Så vi er nødt til å se dette også i et profetisk lys, alt det som, alt det som skjer. Ja, for meg var det veldig sterkt da Jan Willem van der Hoven var her. Han åpnet da sommerstevnet deres her. Og han holdt opp boken min og sa at Norge står overfor å bli delt. Og at en åpenbaring for han var at vi må reise opp 7000 som har ikke bøyde kne. Mm. Han sa at dette boken her er Norges siste advarsel. Mm. Og så, jeg vil ikke ha sagt noe slik om mitt eget bok, men jeg tenker, Gud, jeg bare har lyst til at vi kunne reise opp disse 7000, slik at vi kan komme på, som har ikke bøyde kne, som en referanse til Daniels bok. Men en ting som jeg skulle nevne, jeg snakket litt om den parallelle med det som skjedde med Korea. I den forfølgelse som skjedde etter at koreanske kristne bøyde sitt kne til Shinto avguder, så viser det seg at 7000 ble drept. Du kan gå på Wikipedia og vise om det. Mm. Ja. Og lese om det. Så jeg vet ikke hvis dette parallellet har noe å si, men jeg tenkte det var interessant at Jan Willem skulle komme hit og så tale om disse, vi trenger å reise opp 7000 som ikke har bedre kne, og at vi er nødt til å omvende oss som land og skape et ny forhold til Israel som åndelige ambassadører, som kristne i dette landet. Mm. Så jeg vil oppfordre alle, jeg har en venn, Jan Ernst Gabrielsen, som er en kjent misjonær, som har begynt et initiativ som du kan lese mer om på profetien.no om bønn og faste for vekkelse i landet og omvendelse. Han har jo en hel side her i dagen, og så så jeg at Norge i dag, tror jeg det var. Han har også en hel side her hvor han da oppfordrer folk til bønn og faste for Norge. Det er jo så viktig akkurat det her, et kall til bønn og faste. En helsides annonse her, et kall til bønn og faste for vekkelse og omvendelse i Norge fra 24. august til 13. september. Så om ikke du er med hele tiden, så at du er med og så ber og faste for Norge. For det er klart det at Gud krever jo noen hellige hender. Vi så jo det i Sodoma og Gomorra. Altså, Lot han led dag for dag pine i sin rettferdige sjel utifra det han så og hørte i Sodoma og Gomorra. Vi har jo den samme situasjonen her i Vesten, hvor sodomien er akseptert, og hvor den blir dyrket, og den blir æret, og den blir tilbedt. Også da av deler av presteskapet vårt er jo da for sodomi til tusen. Men Abraham, han hadde jo den Gud åpenbart dette for Abraham, at han ville ødelegge Sodom og Gomorra. Gud åpenbart ikke det for Lot, som bodde midt iblant dem. Han skjønte ikke det. Fordi han var en del av den perverse kulturen i Sodom og Gomorra. Men Abraham, han fikk beskjed av Gud at Gud skulle komme ned og ødelegge Sodom og Gomorra. Og da begynte jo Abraham å løfte hellige hender og sa, Gud, vil du ødelegge det for de 50 rettferdige? Nei, sa Gud. Og så gikk det ned til 10 rettferdige. Men det var ikke 10 rettferdige der. Og så da kom jo englen og dro ut av Lot og hans familie. Mm. Så vi har jo en situasjon da at det som redder Norge eller Vesten, det er jo alle de hellige hender som løftes opp, at folk ber for myndighetene. Vi ber hver eneste dag for kongen, kronprinsen, vi ber for regjeringen, vi ber for alle stortingspolitikere hver eneste dag her på Visjon Norge. Og vi ber også for Putin. Vi velsigner president Putin og ber for han, ber for Russland og velsigner Russland. Og vi vet at hvis disse hellige hendene i Norge forsvinner, ja vel, da ligger landet åpent for et attack. Og da
Noen sier at ja, men dette gamle testamentlige Hanvold, det jo Svovel, du jo en svovelpredikant. Og da kan jeg jo bare si at les oppenbaringsboken, de tre første kapitlene, og så ser du om da hvordan Gud sier, skriv til englene for de sju menighetene i Asia. Og så kan du se hva som skjedde med alle disse menighetene i Philadelphia, Smyrna, Laodikea, og alle de andre, de sju menighetene, de borte. De forsvant. Altså der kristendommen hadde sin vugge, der finnes det omtrent ikke kristne igjen. Det mer kristne i Arendal by enn i hele Tyrkia. Men vi takker Gud også for det skjer en vekkelse i Midtøsten, og at islam da også skakes og rystes. Så det takker vi Gud for denne vekkelsens ild og brand som skjer i forskjellige land. Men når du nevner Sør-Korea og Nord-Korea, altså Nyongpeng eller hva det heter, jeg mener kona til Billy Graham, hun ble jo født der faktisk og vokste opp der av sine amerikanske misjonærforeldre. Og det, som du sier, det ble jo kalt da for Østens Jerusalem. Så folkens, vi må be for våre politikere, og vi må be om at det skjer en oppvåkning. Amen. Amen. Tusen takk for det at du var med her, Jeremy Hoff, og må Gud velsigne deg fordi at du har tørt å skrive denne boka her. Jeg mener, det møtes motstand, men du har solgt av 3300. Ok, og det betyr at okay, folk er interessert i det. Og derfor taler vi der andre tider.